for å gi litt kontekst da, at vi bodde i Oslo i 8 år, meg og Solveig. Vi gifta oss noen år inn i de årene der da. Så vi har vært gift i 7-8 år nå. Men jeg vil si at på den tida i Oslo så på en måte jeg var ikke så veldig bevisst. Jeg vet ikke om det er en aldersting eller det livsfaser og sånt, men jeg var ikke så veldig bevisst på måten jeg levde på. Jeg bare fløyt litt i de baner som kom til meg, og min utdannelse er jo film- og TV-produksjon, egentlig. Og jeg har alltid hatt en interesse for det. Det har ikke lagt helt fra meg, men jeg innså på et tidspunkt mens vi bodde i Oslo at jeg ønsket å jobbe mer med på en måte kjerneverdiene som vi mennesker trenger. Det er liksom mat, husly, fellesskap, familie. Så det er vel noen få kjerneting man kan sette som avgjørende da, for vår eksistens som menneske og for mestring av livet da. Hva var det som gjorde at du begynte å lene deg den veien? Var det et folk eller en hendelse, eller? Ja, si det. Altså, det var nok man kan stille seg spørsmål om ikke liksom YouTube-algoritmer påvirket meg. Det var en periode der jeg ser tilbake, jeg skriver ikke noe sånn dagbok eller sånt, men Solveig, kona mi, gjør det. Og vi begge var i en sånn prosess der vi vurderte om ikke vi skal bo mer landlig. Men vi ble med i et kollektiv i Oslo, et parsellhagekollektiv, der man hadde noen pallekarmkasser som man forvaltet da. Og det var egentlig litt tilfeldig. Hva kaller det? Pallekarkasser? Pallekarmer, som er slik, kasser som man har jord i, og så kan man dyrke noe opp i det da. Ok, kult. Det ble vi med i litt av en tilfeldighet, at vi egentlig bare syklet forbi denne her hagen da, i Oslo. Og så ble jo vi litt betatt av hele tanken og det. Vi hadde null erfaring, vi kunne ingenting. Vi bare famlet oss til å dyrke noen slappe gulrøtter, og altså det var ingenting å skryte av. Og så trodde vi at den døra var på en måte lukket på et tidspunkt, fordi man skulle legge ned den hagen, men det var først, altså, vi leste i dagboka nylig til Solveig at vi var så bedrøvet for de skulle legge den ned, men lite visste vi da at det var på en måte startskuddet for det virkelige, fordi det kom en periode der jobben min var utsatt for nettopp det jeg kanskje begynte å se mer og mer, som er sårbarheter da. Virksomheten som jeg startet i Oslo ble plutselig nærmest ulovlig å drive, fordi man bestemte at nå skal vi stenge ned samfunnet og ha restriksjoner på at folk skal treffes og på en måte, under covid. Og da, så den virksomheten min som gikk ut på nettopp det at folk samles og møtes, ble på en måte, vi gikk fra liksom 100% til 95% av all omsetning forsvant i løpet av en ukes tid. Så jeg ble permittert. Solveig jobbet med sosialarbeid rettet mot rusmisbrukere og folk utsatt for menneskehandel. Og hun også ble permittert fordi de også har, det er snakk om folk som skal møtes og treffes og sånn at nei, og da, det ble kanskje en for det første så åpnet det en dør for at det skulle få vokse, den her interessen for jord og det å bringe fram en avling da. Og så lukket det en annen dør da, i hvert fall i en periode da. Sånn at vi hadde plutselig masse tid der og kunne finne en slags i den ellers ganske kaotiske og sånn merkelige tid kunne vi finne ro og fred der da. Ja, kult da. Det følte nesten at det ble en sånn lukket dør, og så bare, nå er det en ny periode der jeg kan gå inn i noe som du egentlig ikke har noe peiling om.
Ja, og jeg var veldig sliten. Jeg gjorde veldig mye i virksomheter så på en måte var veldig strebersk å holde den i livet. Jeg tror det er sånn er det når man skal drive med noe og føde en baby sånn sett, som det er å drive en egen virksomhet. At det er ikke ment å være lett, det er jo ikke det. Men bare naturen av det der som det var liksom ingen fred å få i det systemet da, som vi satte i gang. Ja, sånn at det var jeg ba en bønn om at jeg skulle liksom, at den valget om å stenge ned den eller fortsette skulle bli tatt fra min rygg, og så fikk jeg rett og slett bønnesvar noen uker senere i at 12. mars kom, og virksomheten bare kunne ikke fortsette. For du plutselig fikk en sånn greie med at hva er det som virkelig er kanskje viktig i livet? Og det var fordi nå la du vekk denne businessen, og så begynte du å liksom ha egentlig tomme hender, da, og så begynte du liksom bygge liksom livet ditt ut fra det, følte du? At du liksom startet på scratch igjen? Ja, det var jo en tanke før dette skjedde, at vi kanskje skulle flytte et sted der man kan forvalte noe jord og noen ressurser sånn sett. Og dette her ble på en måte bare en bekreftelse for det. Men vi var ikke klar da, når 12. mars 2020 kom, til å dra vid. Så det tok en stund, men vi fikk bare smake mer, og fikk bruke mer tid i det. Og litt av ditt hjerte er vel kanskje å dele om at det er mulig å gjøre det på andre måter også. Ja. Selv om kanskje, for vi snakket bare litt før vi trykket record, og da er det jo det du nevnte med at vi har på en måte et etablert samfunn som gjør det at det så fort blir sett på som noe veldig annerledes, som noe veldig spesielt, å skulle dyrke egen jord og være mer, kall det selvstendig da. Det er jo det, ja. Og det er jo på en måte et interessant tema.